Motsatt av er straight. Homofil? Ja. En av vennene dine som begynner på S. Sinne? Ja. En film vi nettopp så. En skrekkfilm. En skrekkfilm? Ja, vi nettopp så. Eller, Conjuring? Nei, som etter Conjuring. Annabelle? Ja. Det er Conjuring, kan du da? Ja, men hold kjeft nå! Der må du kjefte buksene dine fra. Big Book? Ja. Men det du jobber som. Kokk? Ja. Kjæresten til... Daniel? Til, nei. Til Justin Bieber, eller hun. Til Ringo Miss. Ja. Månen du er født til. Sandy? Ja. Det bruker sånn tid. Favorittfiguren din i The Walking Dead? Daryl Dixon. Ja. Jeg prøvde å forklare i sted når jeg feilet. Stemmer. Så nå skal jeg klare 28. Veldig gøy. Bloggeren. Som spiller i sted? Ja. Favorittserien din? Det var fint, ja. 14. februar. Hvilken dag er det? Hvor er alle kjærlige? Hva syns du? Ja. Hva er det man gjør når man snakker dritt med andre? Baksnakker. Ja. Det kryper. Slange? Ja. Beste vennen din? Nei, jeg må ikke. Ja. Ja, da er det forklart meg, sa. Når folk dør, så går vi på en. Beklager. Ja. Det spillet. På Facebook. Tetris. Ja. Filmen før Conjuring. Nei, Annabelle. Ja. Den svarte, den grønne figuren som jeg forklarte på slutt. Shrek. Ja. Hun gamle stjerne der som med store strikken på som er blond. Jeg husker ikke navn på det. Dolly Parton. Ja. Jeg sa jeg ikke. Ja, men jeg husker jo alltid navn på. Ja! Jeg vant! Jeg vant. Men jeg vant. Ja. Jeg vant. Jeg vant over Daniel. Jeg vant over deg. Så, jeg håper at dere likte videoen, og vi snakkes. Ha det bra! Ha det.